I år så feirer Kragerud 325, og alle folk i byen har tatt arbeidsløsta frem. Den tidens tann den hadde tæret på vår lille by, med malekost og såpevann så den blitt som ny. Ja, vi maler hele byen vår i oke rødt og grått, og den malinga den har vi oppe ifra Skien fått. Ja, vi maler og vi maler og vi gjør det med et smil, og blir det ikke bra så maler vi den en gang til. Alle gatehjørner henger blitt av mange slag. De får oss til å stanse opp og glemme stress og jag. Det hjelper på humøret å få lest et lite dikt. Det er kun i Kragerø at du kan oppleve noe slik. Poesitavler med hvitveis kan du se hvor hen du går. Ja, du møter kjente diktere rundt om i byen vår. Å, hallo du yngre Harum, jeg ser du er på byen. Du er spikra opp på veggen og du er litt av et syn. Skal vi tro de gamle greske guder ville si, hvis de så sine søyler med en masse stumper i. Nå har vi fått konteinere med fisk og fugler på, før var de bare grønne, men nå de himmelblå. Åh, du Torsen, ja du Torsen, du har funnet på så mangt. Men denne gangen her så gikk du kanskje litt for langt. Du har fått oss til å rydde, ja helt opp til Sannidal. Og neste år så vil du ha konteinerfestival. Begivenheten den gikk ikke ut på akta hen, fra NRK med kamera for flere staute menn. De ville se hva vi i Kragerø fikk stelt i stand, og så kom vi i Norge rundt, det var ikke første gang. Hele landet se at vi fikk vaska byen vår. Ja, vi skrubba og vi skura og fikk masse gnagelsår. Kragerø skal bli den reneste kommunen i vårt land, og nå har vi visst for verden at vi både vil og kan. Åh, jeg er så stiv og støl. Ja, disse sommernettene tar fullstendig koken fra. Nei, vi får vel finne fundamentet vårt her. Skal vi se da. Her står du med Jimmy. Ja, ta med Jimmy's corner. Skal være midt på tarmen. Er klokka mange, tror jeg. Halv tre? Og er det ikke det jeg tenkte? Stopp nå igjen! Nei, man kan ikke stole på en klokke nå fordi en gang. Nei, vi får se hva klokka er borte hos Arvid. Å, herregud. Halv tolv, 18, 19 og en halv. Tuffa opp. Nei. Han har vært i Holmenkollen. Nei. Han får vel tørne TV-en. Eva? Ja? Jeg tror vi tar vannpistolen, jeg. Du skjønner, vanlig skal jo fontene stå med en ute, men kona mi er her i kveld, og jeg får ikke lov til å stå med og vifte med, nei. Jeg må vite hva klokka er. Nå, er du nå så sikker på det da? Er du ikke det? Jo. Jeg tror nok vi kan stole på en kjerkeklokke. I hvert fall godt er noen vi kan stole på her i byen. Men du? Jeg har en lite høne å plukke med enkelte her i byen min. Vet dere hvem som gikk forbi her i går, og som virkelig er sammen nå?
Vi kjenner jo. Og med lyst hår og krøller, vet dere. Gikk sammen her med skjegg og briller. Gud, og de klina. Jeg vet ikke hvem som var verst, jeg med. Det tar seg jo ikke ut. Jeg er jo ikke akkurat noen ungdommer heller. Men jeg sier som alle andre her i byen. Harnte noe med det, men tar seg ikke ut. Har dere hørt det nå, folkens? Om svensken som skulle kjøpe seg to nye hester? Ja? Så synes han de var så like, så han klepte halene inn da, vet du, for å se forskjell på dem. Men etter en stund så fant han jo ut det at det var ikke nødvendig, vet du, for den svarte hesten var jo mye høyere enn hvite. Som er her nå. Så kan dere jo selv tenke dere det, hvis jeg skulle begynt sånn, mens midt i rørsen, ikke sant? I fellesferien. Og så kom jeg da på gata og så feier. Det går jo ikke an, jeg må begynne sånn litt ut på ettermiddag da, når jeg er litt tynnere i gaten, ikke sant? For dere kan jo selv tenke dere det, hvis at jeg nå sier byen er full av folk, ikke sant? Så bøyer jeg meg ned. Og i det jeg bøyer meg opp til, så har jeg huet mellom beina på en kvinnfolk. Og tenk dere da, da, hvis jeg kommer hjem til mor med blått øye? Hadde ikke tatt seg ut. Nei, jeg får se hva resten er med nyhets. Hva er dette her? Kragerø, perlen blant kystbyene, står jeg. Ja, særlig nå tidlig på morgenen. Disse turistene må for Guds skyld ikke se hva de selv har stelt i stand. Nei, jeg lurer forresten på ja, om de gjør sånt hjemme hos seg selv. Hiver driten der de står. Knuse flasker og... Apropos flasker. Kronen her og kronen her. Blir fort penger av det. Ja, nei. Pisser opp etter husvegger og sånt, og gjør det jo. Det er noen nye gjester vi får på besøk. Vi må få utskyld ikke se hva de selv gjør, nei. Ja, så kommer disse forretningsfolka da, skal åpne butikkene sine. Hæ? Ja, nei, da skal alt være redda vekk da. Ellers så klager de. Nå må kommunen se å få gjort noe. Det tar seg ikke ut. Det går ikke an. Ja, og så flyr de ned til sjefen min da, og klager for at ikke jeg har ikke fått vekk driten. Driksekkene. Hva er det du klager for da? Å, jøsses, hvor er du oppe nå? Ja, så vidt det er. Ja, men se hvordan det ser ut da. Ja, så er det jeg som får skylda hvis ikke jeg har blitt rødt ordentlig opp. Nei, vi skulle ha hatt noen lover som får bøy sånt noe her i landet også. Ja, se på Thailand, for eksempel. Der kapper jo huet en stakke barn slipper en liten drit, der. Kan man ikke mene det? Nei, kanskje ikke fullt så ille. Men en UR-TV? Ja, det hadde vært på sin plass, det. Og så kunne jeg rødda opp etter seg. Men, se hvordan du ser ut, da. Herregud. Du må se å komme i orden, vet du, for nå kommer jo snart folk her. Det var ikke. Ja, du skal jo være en pryd for Torben. Å, herregud, og jeg ser ut, altså. Men du, vet du hva jeg fikk høre her i natt? Hva som skjedde? Nei. Kom en kar ut, du kjenner han godt. Høy og mørk. Tror han er noe. Han får en sjagans over Torvær. Har du forresten et håndkløkken nå da, så jeg fikk rinika meg til? Ja, jeg fant. Og så kom han snublas bort her. Off. For da skulle de vaske seg i fontenen her. Ja. Og så snubla han. Og gikk midt på trynet oppi her. Det var så vanlig skvatt. Hadde sikkert gått da. Nei, jeg er enig i det, men... Du, ja. Vet du hva? Jeg har brukt meg som pissvar i hele natt. Ja. Hva tenker du? Du har sett litt hardt. Åh. Var ikke rare grein så mye på natta, skal jeg si det. Nei, det ble mindre og mindre etter som tida gikk. Men, men... Ja, nei, jeg får vel stikke her nå, for det begynner jo å bli bra her. Ja, det er ikke så verst nå, kan vi... Oi.
var en lørdag morgen. Jeg skulle ut en tur. Jeg ville kjøpe Vestmar for å holde meg ajour med alt som hender rundt omkring i Drangedal-distrikt. Det er blitt så populært å informere folk om slikt. Jeg rusler bort mot torvet med kurs for stedets kiosk, men plutselig så skjønner jeg at jeg ter meg som en tosk. Når man har lite penger med og kun skal ha vis, så bør man ta en annen vei, for torvet har sin pris. Her kryr det av utalje foreninger og lag som alle selger lodd og gevinst av ymseslag. Men det kan lette overhånd, det syns jeg ærlig talt, når alle vil at menig mann skal støtte opp lokalt. Du slipper ikke unna, noen lodder må du ta. Jeg resignerer ganske fort og iler derifra. Men falkeblikk forfølger meg, ja, jeg loppes elegant for noen kroner av en KIF-representant. Der sitter noen fruer og ytrer med appell. Ja, kjøp lodd hos Sjømannsmisjon da, vi trekker nå i kveld. Med utflagging og niss, så er vel sjøfolk snart passé. Det er kanskje de på ferja som skal misjoneres med. Der øyner jeg en utvei, ja, kanskje reddes jeg sågar. For der står både folkehjelp og saniteten klar. Men jeg får ingen støtte fra disse folka, nei. Det er nemlig de som ber om økonomisk hjelp fra meg. Det her er en spesrotgangen, men hå agens har nådd. Nå vil jeg hverken høre om eller se et jævla lodd. Nå krever jeg at hele torvet blir et loddfritt sted, så alle kan forsle rundt og handle litt i fred. God dag, dreng. Jeg skulle gjerne ha Vestmar. Hva? Hvordan Vestmar? Ja. Det er lørdag da, og så vet du at Vestmar kommer på fredag. Ja, men du skjønner. Jeg bare glemte jeg skulle. Skulle. Folk skal ha alt mulig nå for tiden. Ingen er fornøyd med noen ting. Det å bare skulle ha her ferd med å ødelegge hele samfunnet vårt. Kan du ikke ta verden til da? Ja, men det. Hei, det var noe Vestmar, skjønner du. Jeg følger med i den der tegneserien om Seil og Tobram. Å ja, så du følger med i det pornografiske tegneserien om Vestmar, du. Og hva sier tutta til det da? Forresten, så skjønner jeg ikke at han Paus Knutsen tillater noe sånt mye avises, ja. Hva som er sånn ordentlig mann. Ung kar og greier. Men det er noe kryssord i. Nei, tegneserie var det noe, da. Det var noe Vestmar, da. Hva var det for noe med Vestmar i går, da, siden du er så hissig? Dessuten, så er det bare Drangedalsoff i den avisa der. Ja, der oppe bor det mange ganger, du. Ja, de fra Kroken kan umulig være helt riktig, de. Jeg vet ikke, det er mange fra Kroken som har det her, skal jeg si det. Men det er jo noe helt annet enn Vestmar de skal ha, da. Ja, har du Vestmar, eller har du ikke Vestmar? Ja, for en tone det var på deg, da! Der var han, og jeg må lese tegneserien, du. Du er kun der på ferie, eller? Ja, du, det blir 4 kroner, altså. Skynda, da. Jadda, nei, der, nå, du, jeg har ikke noe flere ting igjen. Alt er brukt opp på den loddaen din. Men jeg kommer ned om scenen, ja, og så får du slengfinal. Oi, altså. Så du tror du kan bare komme hit og få, du? Nei, du, vi leker ikke butikk. Ingen penger, ingen avis. Så enkelt er det. Hallo! Til er livets lott! Nei, fy til helskåpen, jeg er jo blakk! Ja, men vet ikke at livets lott er gratis? Gratis?
Og hva kan man vinne da, da? Tur til paradis, det. Ja, paradis. Ja, ah, det er et godt sted der nede i syden. Å nei, det er nok mye lenger borte enn syden. Karibien! Å nei, det er nok mye lenger borte enn Karibien. Og så er det mye finere, da. Å ja. Gratis, ja, så gratis, ja. Ja, men da tar jeg like opp en hel neve, jeg. Det koster ingenting. Hvis du vinner første pris, kommer du til paradis. Går et dit på englevis. Kjøp et livets lodd i dag. Bli med på et vinnerlag. Herren selv han står i mål. Derfor i ei tapekamp, dopet vårt er livets vann. Kom igjen og drikk en skål. Halleluja, halleluja, vi er Herrens reisebyrå. Halleluja, halleluja, frukt godt i slått og på. Halleluja, halleluja, prøvinner lykken nå. Halleluja, halleluja, vind din sist. Lotteri, lotte er en garanti for at du til himmelen må. Månen du blir hentet hjem, må du vise lotte frem når du foran porten står. Det er reisens siste stopp, Sankte Peter åpner opp, du får engle vinger på. Så får du slippe inn. Se, han lager vann til vin. Han har oppskrift på Bordeaux. Halleluja, halleluja, vi er Herrens reisebyrå. Halleluja, halleluja, det er gratis lån å få. Halleluja, halleluja, du vinner. Bli med! Hvorfor skjer? Er det ikke du som har vunnet på livets lodd? Jo, men... Ja, men da er det bare å bli med, da. Bli med? Ja, men jeg kan jo ikke bare reise sånn helt uten videre. Jeg må jo pakke først, og så er du ikke helt sikker at jeg får lov å tutte. Ja, jeg er bare ikke helt klar. Det sier de alle sammen. I mine 325 år som engel, så har jeg til dags dato ikke opplevd en eneste person som har vært klar for den siste reisen. Så de må nok bare bli med oss, min gode mann. Siste reisen er det her forslutter. Ja, det her vil jeg alltid ikke være med på. Men det er det ingen her som kan hjelpe meg da. Jeg skulle jo bare ha vestbær. We'll be right back.
Jøssen, han var ikke det. Og jeg synes det var Fontena som dro. Hører du hjemme her på Torby? Ja. Har dere hørt denne, folkens? Vet dere forskjell på en snømann og en snøkvinne? Ingen? Snøballene? Jøssen er jo som jeg ser ut da. Og noe sånt her var så fint. Jeg har ikke mye hjelp med å redde denne byen her. Ikke er det bare vanlig søppel og drit heller. Neida, det er englefjær her nå. Ja, disse himmelfarten er rene forurensninga. Nei, når rett var så skulle jeg ha tatt de som styrte og stelte med de der, og så dyppa de litt kjære og rullet de en fjær av dises. Hei. Og jaså, du er på byen, sier jeg? Ja. En må liksom ha seg en tur på lørdag, vet du. Og dessuten har jeg vært hos frisøren i dag. Ja, jeg ser noe, du er så fin på hår her. Du var vel ikke hos han du traff på veien bort her, vel? Hvem var det da? Det var han her frisøren på torvet, det. Han med masse hår og skjegg, du vet. Og han, ja, nei du, jeg går ikke til han, jeg vet du. Nei da. Nei, han var vel sikkert på vei bort til salongen sin også, han for å brenne. Hva er det du sier? Brenner han? Også på salongen nappetil. Det er det verste jeg har hørt. Du, slapp av. Det er ikke sånn brenning du tenker på. Neida, han brenner hår, han. Ja, alt i håret han har kløpt av byens hure i løpet av uka, vet du. Ja, det går opp i flammer og røk hver lørdag, det. Det er tydeligvis ikke det eneste mennesker klarer over det. Nei. Men, skal jeg fortelle deg noe som skjedde her i fjor, da? Ja. Ja, altså, da hadde vi besøk av denne svenske... Besøk ifra den svenske vennskapsbyen vår, da, vet du. En sånn husmorforening. Som kom på besøk her. Huskvarna heter forresten den byen. Og så hadde vi fått han der Aslak Thorsen, da, vet du, til å... Aslak Thorsen, sier du? Hvem er nå det, da? Nei, det er en annen. Det er masse hår og skjegg, de. Og så har han en lørdagskommentar på allting her, da. Og er det han? Nå vet jeg godt hvem du mener. Ja, altså, vi hadde da fått han, Aslak Thorsen, vet du, til å være en sånn guide for seg omkring i byens gater, etter at han begynte å bli litt stillere. Ja. Aslak, da, vet du, også denne husmorforeningen på rekke og rad etter. Du synes dere ser dere på dere, hæ? Ja, og så kommer de oppover her mot torver, da, ikke sant? Aslak først, og så husmorforeningen på rekke og rad etter, da. Kommer oppover. Og så kjenner jo Aslak til at det lukter svidd hår, vet du, så han ble jo jækla engstelig. Ja, så snur han seg så kjekt, da, vet du, sier til de her jentene, jeg må litt, for folk flykker! Jeg skal bare inn her litt æren, altså du får god helg. Jo, du, jeg kan nok ikke ta helg, venter jeg, for jeg må få opp litt mer søppel og drit, jeg vet du, før disse politikerne er ferdig med det møtet sitt. Har politikerne begynt å bruke lørdag nå, da? Å, ja. De må vel kanskje det som høres om de har å sette seg inn i, så må de sette seg inn i de samme sakene flere ganger, så de får ombestemme seg på en skikkelig måte. Ja. Nei, det er ikke bare å være politiker heller, tror jeg. Neida. Men det hender at de får noen glupe ideer også. På hvor andre plasser enn her i Kragerø så tenker de som så at det er barnehager? Nei, de legger vi noe spent med, vet du. Spare strøm da, vet dere. Og så får vi gnistrende glade barn, men så får vi strålende energi. Ja da. Hvis det hadde nå vært sånn, så burde nå ha flyttet den tvistelten over rådhus i stedet for det som nå er. Ja, vi sier noe. Ja. Oi, sant. Det er hvis det er rødding av Erik, for her ser jeg hele hurven kommer. Ja. Med kalsetten i spissen. Du må ha det bra. Ja, ha det. Til hjem. Hvor også det? Ja, jeg synes det, men nå blir det fint. Jeg er en gammel ordfører, så snill som bare det. Og hver gang jeg bestemmer noe, skjer ingenting med det. Det har jeg lært av partiet mitt, er de som eier meg. Og ingen kan vel tøyse sånn som partiet mitt og jeg.
Når jeg har gått og lagt meg, og jeg vet at det kveld, så leser jeg et vedtak jeg har dikta for meg selv. Et vedtak jeg kan nynne til en gammel melodi, fra da jeg var elektriker og hadde bedre tid. Jeg heter Inger Berit Knudsen, og være ordfører er jeg. Jeg sitter i kommunestyret, men nu er faktisk jeg godt lei. For alt i byen blir jo lagt ned, og ingen lyspunkt er å se. Nu vil jeg gå inn for kulturen, for å få lagt ned også det. Jeg heter Jone Blikra, og jeg en høyre mann. Jeg kaprer stemmer året rundt og gjør så godt jeg kan. Men Kalseth han ordfører, det skulle ha vært meg. Men snart det kommunevalg, da skal vi rydde vei. For Høyre har rett i ett og alt, suddel i dag, suddel i deg. For det har jeg blitt fortalt, suddel i dag, suddel i deg. Og partiet må vi ha, om ikke du synes det bra. Rydde helvete kan du dra, suddel i dag, suddel i deg. Hei, la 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 la, ordfører vil jeg bli. Jeg en liten rappkjefta fra Rødvalg Allianse. Når jeg først har åpnet munn, så kan jeg ikke stanse. Vi små, men bare vent til jeg skal få en sjanse. Så vil hele byen stemme Rødvalg Allianse. Når den valgliste i Rødvalg Allianse bruker vi en katalog og tar en kjempesjanse på at de vi setter opp vil være med og danse etter pipa som vi har i Rødvalg Allianse. Når det nå blir valg igjen, så vil du se at kanskje ja, nettopp du plukket ut og får en kjempesjanse til å stå på listene til Rødvalg Allianse. Så kan bare Kalseth stå der med sin kosebamse. Hele byen farges rød, og alle folk vil stanse opp og spørre hva har skjedd med Rødvalg Allianse. Vi blir størst og får en statue, de må bekranse. Så jeg sier kom du og stem Rødvalg Allianse. Hvor mange vers skal den der kommunisten der få da? Det er jo en valgkampen han driver. Du snakker slik at vettet renner ut av meg. Vi blir nødt til å skaffe en annen kamerat enn deg. Det rart at lungen holder så mye som du har å si. For fornuften på fire og kjeften jobber over tid. Du fyller hvert sekund i et evig snakk. Hvis tauset hadde vært gull, hadde du vært blakk. Hvis det å snakke var ulovlig, satt du inne for resten av ditt liv. For fornuften på ferie og kjeften jobber over tid. Her i Kragerø så skal man være snill mot hverandre og glad i hverandre, vet dere. De blikker, hvis ikke de barberer dem bedre, så kommer de ikke til å få noe bedre noe stemmer, altså. Folkene allikevel. Ja. Jeg politimester Jonsson, og jeg en hyggelig mann. For det synes jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra. For det synes jeg at alle skulle ha. Jeg har laget en egen lov for byen, og den synes jeg bra. Og i den loven min så står det da: Ikke tiss i smellet! Nysing forbudt! Ikke drikke ute, for da begynner jeg å tute. Klokken 10 må gjester ut!
Med lov ble denne byen til, vær tro mot loven like til den aller minste paragraf. Vis respekt for uniformen, det jeg som setter normen. Vi har glattcelle og isolat. Ikke spytt i glasset! Syting er forbudt! Vi kan ikke like late, husk at politikan karate, gå til side og slipp veien frem! Hvis du har en annen mening, bare kom, vi trenger trening, og husk, demonstranter får sin straff! Jeg skal ikke plage andre, jeg skal være grei og snill, hvis du bare gjør som politimesteren vil. Det en liten klage, vise dere nå får høre om oss som styrer denne byen og alt vi har å gjøre. Opprette og legge ned, sitte i en kommitté. Det vi som styrer byen og vi ute og kjører. Og vi har lagt ned jernbanen, men det var mot min stemme. Og hufta kjære Ole André, det holdt vi på å glemme. Vi har lagt ned jernbanen, hva var det vi skulle med den? Det vi som styrer byen, og vi ute og kjører. En naken strand noe vi tror kommunen våre strenger. Turistene vil strømme hit, og det blir mer penger. Naken strand, det må vi ha, kanskje bort til Lindvika. Det vi som styrer byen, dit vil jeg ta og kjøre. En gris. Nå vil vi kun si takk for oss at dere ville høre på oss som styrer denne byen og alt vi har å gjøre. Stem på oss ved neste valg, valgflesk på billig sand. Det vi som styrer byen og vi ute og kjører. Det får vi ofte høre. Borgermester Kalsvedt, så hyggelig! Kalsvedt. Jeg har vel ikke tid et øyeblikk? Nei, svarer ikke. Jeg skulle ha vært på... Det så hyggelig å kunne få hilse på dem. Ja, det har vi litt hardt på. Mitt navn Løvenstjerne. Tulik Løvenstjerne. God dag, god dag. Gleder. Dette min mann Herman. Herman Løvenstjerne. God dag, god dag. Dette var jammen litt av et lykketrøy. Ja, det var det. Jeg jo nesten i slekt, vi nu. De skjønner min mann og jeg har fått oss et lite landsted ute på Skåtøen. Ja. Et vidunderlig sted skal jeg fortelle dem. Ja, det fint. Ja, de skulle komme ut og besøkte oss natten av borgermester. Det kunne vært. Det ville min mann og jeg satt umåtelig pris på. Jo, det er klart at det ikke er. Se, du liker, jeg har jo kledd som er vrangt her i dag. Ja. Snu den da, Herman. Der. Det ting der ute på Skåtøen som bekymrer oss en del. Vi har jo fått høre de skrekkelige planene til han her. Valhalla, eller hva du heter. Helt forferdelig, etter på ny for narkomane banditter midt ute i sommerparadiset. Ja, vi har jo følget ganske sånn, vi har jo tatt det. Det kan da ikke være noe mening med slik her, Halsreds. Ja, vi har jo vært. Hva gir de meg for den ekstreme velforeningen da? Ja, de driver jo diktatur. Det er en skjær kommunisme, ikke sant? Nei, vi har svidt. Nei. Ja, min mann sa det med en gang. Ja, ni husker hva som skjedde på Kuba. Husker du det, Herman? Ja. Valhalla er farlig, skal jeg fortelle dem. Ja, de husker hva Kastu gjorde. Ja, men jeg er jo noe helt annet. Helt riktig, herr Kalsmett, men meget, meget verre. Ja, jeg skulle jo mye vel til å se det. Den kommer til å bli en oppsamlingsplass for narkomane banditter. Og slik ville de aldri gå til å gå til. Nei, nei, vi er jo ikke. Det er verre en plutonium. Et slik kommunistisk narkotikadepot er grusomt, skal jeg fortelle deg. Ja, det er like ille som atomavfall. Ja, meget, meget verre. Jeg tror de vår eiendom på Skåtøen ville vært verdt hvis han Valhalla får det som han vil. Nei, det er jo et problem. Det var det jeg sa, Herman.
borgermesteren er på vår side. Disse sosialdemokraterne er slett ikke så ille. Ikke alle sammen i hvert fall. Nå skal vi jo se her, borgermester, hvor utsatt til vi bor. Nå tar jeg et lite kart over Kragerø. Ja, her har vi hamburger, sier. Der har vi konsentrasjonsleiren til Valhalla. Og der bor vi. Det er jo bare et giværskudd unna. For det blir direkte livsfarlig. Men våre venner fra hovedstaden vil aldri komme på besøk til oss noe mer. Og jeg skal si det med en ting jeg kan svett. Flere av dem kjenner nemlig kongefamilien med mitt folk. Det var mange momenter i saken. Nei, men Magnar! Hei, hei, gutten min! Hvordan står det til deg? Jaså, jeg ser du står og prater med Stramavon. Se på en del av sommeren, jeg ser Stramavon. Du, er du egentlig klar over at de to der som du står og prater med, de er de absolutt verste vi har ute på Skåtø? Jaså, søder jeg. Er du klar over at de to gærningene der, de tåler ikke mennesker på mils avstand? Ja, selv måkene tør jo ikke å fly over eiendommen deres. Er du klar over at det er slike folk som er med på å hindre utviklingen? Ja, det må jo bare ikke prøve seg. Det er ikke slike feriegjester, Magnar, som vi vil ha hit i Kragerø. Nei, er ikke sant? Nei, nei, altså, men de kunne jo holdt seg. De kunne jo vært der med å stikke da de fikk det. Herlig! Tøffe gutterøyker, prins! Ja, bare spør gutta borti jailen hva de renser lungene med. Ja, når de ikke har ordentlig greier, altså. Det er ikke noe farlig å ta seg en blass. Hei, guttungen. Blir hekta og sniffer dop og piller. Drekker han for mye og sniffer gamle fjeller. Ja, stjæleren som en ravn og har lagt samfunnet for hat. Ja, da er han moden for Skåtø-pensjonat. Noen ganger føler jeg Kragerø som en satellittstat til Oslo. Det er helst om sommeren, og mest i skjærgården. Det er ikke Kragerø-folk som bestemmer over den delen av kommunen. Nei, det er de som har skattefrie Svalberg, og som kan trekke fra strandlinja på selvangivelsen. På folkemunne kalt for hytte eller strandadel. For dem er Kragerø-folk det samme som lettlurte bygdeoriginaler som man helst skal ha på armelengdes avstand. Men vinter og høst kan vi bestemme litt. Når hyttene er skalket og stengt, kan vi til og med få gå og ferdes fritt og trygt i vår egen kommune, uten fare for å bli skjelt huden full eller å få advokatens hund halsende etter oss, hvis vi skulle være så uheldige å komme litt for nær herligheten. Skjærgården for alle. Det har jeg visst hørt et eller annet sted. Det er noe som de privilegierte liker dårlig. Alle. Som gjestene reiser buss når de hører det forferdelige ordet. Alle. De er på vakt nå om dagen. De frykter at det skal komme folk ned til ferieparadiset, som til og med er verre enn lokalbefolkningen. Verdiforringelse, sier de. Tenk på miljøet. Det er ikke bra for naturen om det skulle komme slike hit. Det er barn, de mener. Barn og ungdom som har fått en skjev start på livet. Som sin unge alder til tross kanskje vært gatebarn og hjemløse. Vært misbrukt og trakassert. Ligget under for narkotika. De som trolig aldri har hatt noen ungdom. De fattigste i vårt samfunn. Det er disse
som vi blir nektet adgang til paradiset, ferieparadiset. Da kan vi vel like godt si det rett ut, skjærgården reservert. Barn og ungdom som ikke er fine nok, er uønsket. De forstyrrer idyllen. Jeg ser for meg et samfunn jeg ikke ønsker. La oss tenke tanken videre. Det kommer en båt. En båt med handikappede. Å vinke til dem mens de drar forbi er ok. Men tenk om de skulle nærme seg brygga. Med ujevne mellomrom går det rykter om at kongefamilien ønsker seg en plass i ferieparadiset Kragerø skjærgården. Det er klart vi skal ønske dem velkommen. Vi skal ønske alle velkommen. Sikkert. Men de gjør noe mye bra også da. Ja, sant det. De jobber jo med å få virksomhet i byen. Og tenker nytt utradisjonelt. Nye bedrifter og sånt. Må nå få noe fart på krav. Kan ikke bare leve av klesbutikker heller. Nei, kan skjønne det. Sånn som den der i kongressen, vet du. Ja, du, det er fine saker. Hvilken kongress da? Har du ikke hørt det? Svære greier, internasjonalt da. Folk fra hele verden, negrer og allting. Å, det vandrer hjem, og Victoria blir heifullt. Å, det der, ja. Ja, du, det er flott. Ja. Så får vi markedsført Kragerø rundt om i verden. Ja, det er jo ikke sikkert at de vet noe om Kragerø nede i Afrika og der. Ja, ikke sant? Hvilken kongress da? Kirkenes verdensråd. Og er det Kirkenes verdensråd? Skal de være her i Kragerø? Jeg trodde de skulle være i Kirkenes. På skriver heia går vi med bibel og med stokk og tenker på de planene som var. Vi skulle få palass med utsikt og med sol, hvor det var sommer midt i januar. Men slettet var så kleint og planen gikk så sent, så sentere forble et sirkulær. Og blir da de av ut i blindtarmen, i blindtarmen, i blindtarmen. På skrubben var det flott, der tegnet de et slott, og stolte røper røkte på sigar. Han hadde lagt et egg, og smilte i sitt skjegg, og tenkte på kommunens honorar. Men da den lille kjekken skulle hente sjekken, for han hadde fått så lyst på kaviar. Og blir det av det, han? Hæ? Og blir det av det, han? Ut i blindtarmen, i blindtarmen, i blindtarmen.
så håpet vi på Karlstad, et stille rolig sted, med lyserom og koselig inventar. Der kunne de senile bo ved den siste hvile, spil og kort over i åtteren med spar. Men årene de gikk, med prat og politikk, så planen den ble kun en kommentar. Og blir de av det, ja? Ut i blindtarmen, i blindtarmen, i blindtarmen. Vi ville bli på bakken, men ingen spurte oss. Nå føles det som dagen derpå. Vi ble lovt så mye tull, av luftslott og av gull. Det var så alt for lett å bite på. Men nå når det blir valg, med løfter og med salg, da skal vi be politikerne gå. Ut i blindtarmen, i blindtarmen, i blindtarmen. Øl fra øya og til byen. Det dufter øl. Kom rett meg din hånd. Det var et tog som gikk på skinner, som var lastet med elskerinner, med svigermødre og svigerinner. Og kunstmale hjul. Toget tutet i tunnelene og ut av vinduene hang rebellene. Men på perrongen var det enighet at nå var sommeren i byen. Så gikk vi den lange veien gjennom byen til Tommeseier. Men på skrubben var det fest, over døde dager og kjære minner. Det er om sommeren vi ser at også kvinnen har en kropp. Paraden til pensjonistene ble dekket av journalistene. Få menn og mange kvinner. Og Torleif Kjellén. Men så kommer debutantene, disse gamle rare tantene, som har gjenoppdaget livet, så de løper naken! Det dufter øl fra øya opp til byen. Det dufter øl og brrrr. Åh, det er godt, faen. Det dufter øl fra øya opp til byen. Det dufter øl. Kom, rekk meg din hånd. Det er fullt av sommernetter. Det er fullt av folk på vannet. Det er fullt av grove hender mellom bena på Johanna. Det er fullt av frodige kvinner som driver sin butikk. De har ett bryst for øl, og ett for erotikk. Menneskene her i byen har behov for et bedre liv. Livet er en kunst, og kunsten er tidsfordriv. Moralen har kjørt fallitt, de uanstendige gjør oss gale, men alkoholen gjør oss lys, og djevelen er vår. Åh, det er dufte øl, og øl er tingen, det renner til og med ut av springen, fra galeierovn til tangesvingen.
Og det dufter øl ifra hei og her. Det stinker piss i hvert eneste smør. Å, fytt berrakk! Ha det, gutter! Ikke grei, kom igjen, nå, du! Hører du aldri en ting i våre? Jeg, nei! Jeg tenker noe mest på her ved evig! Ja, Krage, Linus! Har du ikke hørt da? Nå er børst deg i år! Har du ikke sett hvordan de har stelt, stelt i stan her da, og på døderi skal feire hele greia? Det er noe tull! Hele greia! Og hva er det vi skal feire da? Jo, jeg er jo, eller det vil si, Krager er jo 325 år i år, går det? Ja, fint av heilståten for noe slutter. Kragerud som by dabba i 1960, og ble landkommune med Sannidal og Levangsheia. Ja, det eneste vi kan feire, at han drasset på en haug med suttet de hete bønder og latsabær i 31 år. Å, fyrt og rakk! Drakke ned på folk bare fordi de kommer fra Sannidal, selv om det ser ut som du kommer fra Furuholmen, Kåre. Kom ikke her! Jeg rakker ned på noen! Tror det er helt tullt du, jeg? Ja. Du, men se jo litt på hva som har skjedd de siste 30 årene, da. Jo, det er litt av hvert det, Kåre. Ja, og hvilke er det som har styrt og stilt, om jeg skal spørre det? Ja, først så var det misjonsbåen inne fra Kjølbrønn. Åja, han det, ja. Og så ble det kjørt fram en sånn der importert høyremann. Ja! Og hvilke er det som sitter med roret i dag, da? Er det ikke deg, da, Magnar? Akkurat! Og hvilke er det han kommer fra, da? Hvor er det, sa vi da? Ikke er det noe bidring i sikte heller. Magnar stiller som AP's toppfigur igjen til høsten. Ja da, så har vi han der fyren. Han er nyinnfløtteren. Høyre pufferen fram nå, vet du. Å, du mener da kjekke hun er blikker, da? Å, fytter! Arbeiderpartiets evige tro. Inger Berit Knudsen. Ja, hvorfor kan ikke vi få henne her på topp? De hadde vært noe, det går det. Det er ikke noe bedre i Høyre heller. Hvem er det som slutter der da, går det? Turi, vel? Ja, Turi, går det. Ja, Turi. Turi fra Gulfuleia, hun med Gullstrupen. Og du mer Turi på Brusen, går det. Å, fytter du! Vi ser ikke nei, vi står med oss en drapp.
Nei, men så koselig da, Signe. Signe Myra, den gærneste jenta på Jøransberg. Nei, så festlig. Hjørtis, jeg heter forresten Ludvigsen nå. Signe Ludvigsen. Ja, men Signe, da jeg vet da vel det. Hvordan du fiksa den landliga i den store særbåten? Er ikke Ludvigsen han heter du? Helt, min kjære jensmann døde for 21 år siden. Åh, så trist å høre da, Signe. Du har vel kommet på ferie til Kragerø nå da. Du har vel ikke vært hjemme på over 40 år? Å Gud, er det virkelig så lenge siden? Du verden sånn tiden flyr. Grunnen for mitt besøk er faktisk at jeg har tenkt å flytte tilbake hit. Nei, men Signe, da skal du flytte tilbake. Nei, men så koselig da. Jeg kan melde deg inn i pensjonisten, du har sånne flotte bilturer. Hedrådal og Lyfjell og alle plasser. Jeg har nok ikke akkurat tenkt å bli boende her hele året heller da. Jeg bor det meste av året nede i Spanien, ja. Men så fikk jeg tilbud om å kjøpe leilighet til Kragerø. I det såkalte seniorsenteret nede i Smestrup. Kors og grunn! Skal du flytte inn på gammelheimen på Skrubben? Det som er så dyrt, det koster jo nesten 1 million for 2 rom av veranda. Det er ikke så dyrt, bare noen 400 000. Flere jeg kjenner nede i Spanien kommer til å gjøre akkurat det samme. Ja, for det er vel snøtt noen gamlinger her i Krag som har rått noe sånt. Det er ikke akkurat for minstepensjonister heller, nei. Jeg synes det var edelt gjort av naper, jeg, å bygge slike leiligheter nede i Smestrupen. Tenk hvor mange som får nyde utsikten over det mjuke udødeliggjorde. Det var vakkert gjort av Kragerø kommune å gå inn for dette prosjektet. Ja, politikerne, de er greie, sant? Sjøl så bor jeg under skriverheia, og der raser det noe stadig vekk. Men gud, hvor vanskelig det er å få politikerne til å gjøre noe med det. Da er det så mye om og men at det er ikke så farlig nå, ser du ut det? Det er mye grusomt i verden. Men nå skal det faktisk bli godt å komme hjem igjen. Jeg regner med å bli boende her fra mai og langt ut i august. Jeg skal du bo her så lenge? Du må passe deg sånn at ikke du gror fast her, da! Du, nå skal du få høre festlig. Ordføreren har lovet at hver 17. mai skal barnetog bli ledet forbi seniorsenteret. Og jeg gleder meg sånn til å se disse søte små barna med det norske flagget i hånden og allting. 17. mai er nemlig noe av det vi savner mest, det er på Costa del Sol. Kosta meg ditt og kosta meg da! Nå skal jeg si hva akkurat hva jeg syns. Det koster alt for mye! Men nå kan du bli med meg hjem, og så skal du få en deilig kopp kaffe, og det skal ikke koste deg noe! Jøss, yes. Er det ikke båsen her? Den lua der kjente jeg bort som helst, det må ha vært vist 30 år siden. Hei. Men jøss, yes, jeg er blitt så gammel allerede. Ja, ja, tida flyr. Opp der, er det bare. Ja, men jeg sitter her da. Ja, jo da, splitter min i bramseil, det er jo den lille snørvarte som jeg trapper som smør her, du. Ja, det stemmer det. Ja, ja, ja. Hukommelsen er rødelse. Å, ja, men det er ikke alt på gammel som er gått til Ola Gjede. Nei. Men hva er det du gjør her da? Er du på ferie, eller? Jeg vet at jeg skal være med på den her mimre sjøvannsvimretreffen som de skal ha her. Å, ja, oppe i gata her, ja. Ja, du skal være med det, jo? Ja. Jeg slår meg den her sammen med. Ja, bare sett den.
Men Elisabåsen, må det være en del år siden du mønstret av? Jøss! Det begynner å bli noen år siden nå, da, vet du. Jeg mønstret ikke av sånn uten videre, da. Nei da, utflagging, gutt! Ene skuta etter den andre bare flagga ut. Ja, da var det ikke noe annet å gjøre da enn å ta skipsekken og gå ned gangveien. Ja, men jeg hadde ikke brukt for vårs lenger, vet du. Nei da, vi var for norske, vi. Ja, vi skulle ha noe mer eksotisk mannskap. En ny tid i skipsfarten, så er det kaldt frem det. Har du hørt noe så kaldt, da? Nei, det er ikke kaldt, man. Ja, men hva er det du har drevet med siden du gikk i landet? Åh, jeg prøver meg på litt av hvert. Ja, men det ble jo aldri det samme som å seile, da. Nei, da. Ja, hva for eksempel, da? Ja, de første årene så drev jeg sånn utkastet på Amiral, vet du? Ja, med disse gyplinger som akkurat hadde fått røkkeløyve, dem laget jo en del kvalm, da. Ja, og jeg er ikke akkurat den rolig sorten som du sikkert huser. Nei, altså, det ble jo en del slåsing og høvsing og knøvsing der, da. Ja, hva var det som skjedde, da? Ja, jo, siden du spør, så det kom bare en av disse føltereiskutta, da, vet du. Ikke var den helt stødig heller. Slagsiden han måtte sette sjøbein for å holde balansen. Ja, så jeg nekta han adgang til sjappa. Jeg trodde jo jeg var ferdig med da, vet du. Men nei da, da skal dere si det. Da kom han på meg da, sånn litt aftentvers da. Heiv seg på så jeg fikk meg karamell midt på låringen her. Hodde, men da ble jeg forbanna. Ja, så det ble jo en del bråk av det da. Ja, så jeg tenkte her er det litt så godt å gi seg frivillig, vet du. Ja, nei, altså, først og fremst så tok jeg jo selvfølgelig også å lande ut en rett babel da, som traf en presis i bæren. Ja, da ble jeg jo ligget så vakut på dekket der, på arkeringplassen min, ja. Ja, nei, og da var det jeg tenkte som sover til at over og ut med båsen da, så jeg ga meg frivillig. Ja, jeg gjorde det. Ja, nei, og så nå etterpå så har jeg for så vidt jeg driver med litt fisking da, vet du. Ja, og så har jeg lusa turister ute i skjærgård sånn av en hotell. Ja. Ja, men nå er jeg pensjonert, så nå har jeg det for så vidt bra. Men jeg savner den gamle gjengen, altså. Det var en fin tid. Ja, det var en himmelig fin tid, det er du. Skal du ha en ting, eller? Ja. Det er litt svakere i dag, men ellers så... Det er ikke god, vet du. Nei. Ja, han der styrmann som vi hadde, kommer han på den her... Skal vi? Ja, han da. Kommer han på den festen vår i kveld, eller? Åja, styrmann, ja! Nei! Nei, styrmann får vi nok ikke se på en stund, stakkars. Stakkars? Ja. Er han syk, eller? Nei, da, han var bare litt uheldig, skjønner du? Ja, hva skjedde han? Nei, jo, nå skal du høre her, da. Da han gikk i land, da han mønstret, vet du. Ja, da fikk jeg hyre som sånn lastbilsjåfør da. Ja. Skulle frakte støkk hos det samme her i bil liksom, ja. Ja, det gikk jo fint i sånt å begynne med. Han navigerte seg jo elegant fram i de trange farvene her han. Ja, jøss. Men plutselig inn da det så skjærte det seg for meg, vet du. Ja, da det var utenfor brygget man tar borte, vet du. Da traf meg en sånn kompis som også hadde fått hyre som sånn lastbilsjåfør da. Ja. Ja, og så finner de ut da, vet du, at de skal ta seg kapseil, ass. Full spir av helt skriker størmen og hiver seg inn i styrelsen, da. Jeg så det selv, jeg. Ja, da. Men han er kompisen, da, ja, så han ble jo atret seg et av de årsvingene. Men størmen, han dura videre. Senere så hørte jeg det at han hadde fått seg forbi radaren og jobbet 100 knop. 100 knop? Ja, 100 knop. Just blir jo nesten 190 km i timen, da. Ja, det måtte jo gå galt i den var det ansatt opp. Just av meg. Dere skulle se dere. Lasta for skjøyvse, du. Han kantet jo midt i hovedleier, da. Vi skulle se den stormsuppa som lå ved dette. Hvordan gikk det med han, da? Jo, just gikk fint med han. Ja, polisen han kom da, selvfølgelig. Den var rett i dokker, da. Så nå har han egen lugar og fri kost og lås, da. Ja. 18 måneders hyrekontrakt her forresten, det var akkurat som før i tida, det. Ja, men du! Ja? Er det du driver med noe for tida? Er det på ferie, eller? Nei, du vet... Ja, for du driver ikke så smøre her enda, vel? Altså, det heter jo ikke smøre på land, da. Konsulent heter det. Konsulent? Hvorfor er det jeg sier det? Æsj! Skal se her. Konsulent heter det på land. Ja, sånn, ja. Da får vi se
Vil du si meg en ting? Jeg har sett etter de andre her. Har du sett noen av de andre her, eller? De? Ja. Nei da! Du mener de? Ja, de har hele gjengen, de! Ja, de er bare oppe i byen for å se seg litt om. Ja. Ja, eller kanskje jeg skal si for å bli sett, ja. Nei, du vet, vi er snart en utødd rase, vi. De siste i sitt slag, som de sier. Ja, enda vel på museet med vakker dag, skal du se, som en annen utstappet mumi. Ja, nei, jeg synes forresten jeg ser i form av det. I glassmontret med påskriften Homo Nautilus, da. En spesiell gruppe mennesker som levde mesteparten av sin tid på sjø. Ja, var bare i land en gang iblant for å formere seg. Ja, men se her da, her kommer jo resten av gjengen jo. Hva er det på en viskjører, da? Kom igjen, så henger vi oss med. Nå er det rett før det mest blir det. Kom igjen, da. Ja, godt folk. Nå skal vi rive bybrua igjen. Det går fort dette her. Et meget hektisk sceneskifte skal foregå nå. Men jeg har en overraskelse i dag. Når vi startet med revyen, og den var i startfasen, så måtte vi ha musikk. Da henvendte vi oss til Tore Schulze og spurte om han kunne hjelpe oss. Og det var ja med en gang. Og han prommet sammen med musikere og satte i gang med å lage musikk. Men så fikk han jobb. Og alle steder var det i USA, så han måtte bare si takk og farvel. Og heldigvis for oss da, så hadde vi gode musikere til å overta den jobben. Terje, Dag, Kjell og ikke minst Jørn Henning Isaksen. Gi din applaus, det har de fortjent. Så, på onsdag så sto vi her og øva. Og så plutselig kommer Tore Schulze inn døra og spør, hvordan går det med revyen her da? Jøss, er det der, det ble et lykkelig gjensyn. Så sa vi da at den der blusen som vi hadde så tru på, den der å bo i Kragerø blus, den har vi kuttet ut. Vi har ikke folk til å ta den. Jeg kan ta den, jeg, sa Tore. Og det vi han gjør nå i kveld, ta blusen vi laget til revyen og bo i Kragerø blus. Og etterpå så vil han ta en låt fra blusens hjemland. For er det noe disse gutta kan, så er det å spille blues. Så derfor, rett fra Fort Lauderdale, Florida, USA, ta vel imot Tore Schulze.
Tusen takk for det. Som dere hører så det ikke bare originalmusikk som vi har skrevet. Det tatt med en del tradisjonelle viser som dere hører. Vi har nemlig ikke laget melodien til Dyren i Afrika eller noe som helst vi. Men en del musik har vi laget. Det har blitt gjort av Jørn Henning og meg selv, eller av oss i fellesskap. Det vi skal gjøre nå, vi skal synge en blues som skrevet av Jimmy. Bo i Kragerø Blues. Jeg våkner opp om morgenen og ser at sola skinner. På trappa står hos svigermor og 15 elskerinner. I lommeboka mi så finns det bare veps og møll. Og heldigvis i kjøleskapet står ei flaske øl. Jeg lyder gjennom morgenen med dagens Kragerø-blad. Der må de korrigere alt den gamle blekka sa. Skal du tolka denne teksten, må du være teolog. Avisas hovednyhet av min egen nekrolog. Hva skal du finne på når siste slurk tatt? Ute skinner sola, ja det timesvis til natt. Jeg drar ned rullgardina og ligger helt i ro. På taket står en måke og skriker etter blod. Jeg våknar opp på marran, ser at sola skinner. Trappa står hos svigermor og 15 elsker inne. Jeg sniker meg ut bakveien, ganske stiv og stør. Jeg må i butikken og kjøpe meg noen øl. Nei, hva skal du finne på når siste slurk tatt? Ute skinner sola, det timesvis til natt. Jeg drar ned rullgardina og ser etter blod. Saken står ei måke og skriker etter blod. Jeg våknar opp på morgenen og ser at sola skinner. På trappa står hos svigermor og 15 elskerinner. Jeg sniker meg ut bakveien, ganske stiv og stør. Jeg må i butikken og kjøpe meg noen øl. Tusen takk for det. Tusen takk. Det var Bo i Kragerø Blues. Tekst av Jimmy Aasen. Vi skal ta en blues til mens bybroen under demontering. Det blir en blues som heter T-Bone Boogie. Sometimes I wonder why don't you write to me. Sometimes I wonder why don't you write to me. If I've been a failure, you know I wanna be. Got a little pretty girl, her name is Madeline. Got a little pretty girl, her name is Madeline. Oh, I love my baby, she's so good to me.
I said, roll it, boy, we gonna jump for joy. I said, roll it, boy, we gonna jump for joy. 'Cause my baby, she brought me a brand new choo-choo toy. Been like a leg, been loving me like an old red door. I love my baby better than I knew myself. Came about that woman, she loved somebody else. I said yes, yes. I said yes, yes. I said yes, yes. I said yes, yeah. I said yes, yeah, yeah, yeah. I said bye bye. I said bye bye. I said bye bye. I said bye bye. I said bye bye bye, baby bye. Tusen takk skal dere ha. Jeg skal ha pause I brød, ja. Da blir... Er det noe bedre? Ja. Skal ikke dele? Ja, vær så god. Takk. Det blir 35 kroner, takk. Jeg sitter på regningen, da. Jeg vet det. Døylig! Endelig har vi fått tak I Kragerud, da. Ja, fint. Håper vi vet når han gir meg åsen I hele kveld. Nei, det vi. Her da. Her står det at drosjen I Kragerud driver med grisekjøring. Få si. Jeg er svinaktig dårlig gjort å skrive noe sånt. Her står det at drosjen kjører som om de eier hele veien. I tett I sona på Kralstad. Kalstad, sa jeg. I 30 sona på Kalstad ligger de godt over 70. Og noen forbannede pølsevev. Tredje kilometer på en sånn fin vei som på Kalstad, ja. Man har krypet og går I under sledvidsgang, klar å... Hva det jeg sier? Man gjør med handbrekket på, mener jeg selvfølgelig. Har du lyst? Ja, må gjøre med handbrekket på, skal klare å krype og går I under sledvidsgang. Det sånn, altså. Her skriver en jævla kjæring at når drosjene kommer susende så må unga da hoppe ut I veigrøfta. Det var særdeles ille på torsen da, skal det være. Det var du som hadde utkjørt av den gris. Ja, bare fistbratt, og så går på torsen så var det ikke en jævla ho ut, ja. Ja, jeg så I hvert fall ingen. Jo, da det kom noen på gang av sykkelstien her, men da jeg lå litt på hornet, ja, hoppet elegant ut I grøfta de da. Ja, jeg var ikke nær en kjempt, og jeg hadde full kontroll. Vi drosjesjåfører I avgavild. Først så ringer vi 98-12-40. Kan jeg få en drosje til Blåveistaden på med en gang? Og hvis vi da på sykehuset, kan vi liksom godt ta oss Norrveien. Må spare bensin, vet dere? Men tror du gamle har fått på seg kåpa når jeg først kommet fram? Du kan være sikker på at den megger midt ned I siste kaffekoppen. Først etter.
etter 4-5 ut her, så kommer han vaklende da. Yes, er dere her alt, så er dere her da. Du! Du! Skal du hjem? Jeg skal hjem. Ja, kom igjen da. Sett deg nå inn i bilen her, Asgard. Vi får deg hjem på et øyeblikk. Hæ? Jo, kom igjen da! Se det fine vær ute, så jeg tror jeg får et trekk å gå her, ja. Åh? Ja, så gå da! Jeg håper du får gangsperret til dette og breker begge veien. Jeg er sikker på når du har blitt kvalm med fotballen på veien. Kjønner hvor mye danser jeg ikke. Ja, hvor er det her? Det er ikke klart! Oi! Er han så tynn da, min Alfred? Hva synes du det? Hva vet jeg i året da, min? Åh! Da er det både enkel og mus her. Kompanjonger, trimming og helse, vår tids største fiender. Vi må finne på et eller annet for å ta innersvingen på dem. Ja. Jeg har en idé, gutter! Åh! Oh. Så vi går inn som sponsor her for Kragerø-trimmen! Nei, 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 for noen grisete tanker du går rundt med, da! De er jo vår tids største fiender, alle de som driver med trimming. Vi må finne dem på et eller annet, for å lure dine gutta her. Ja, det er jo sånne, helsefolk som tar jobba fra oss, jo! Se her, gutta! Nå er det viktig at vi fresker til med skikkelig mottrekk! Vi skjærer hua ditt! Ja! Ja. Så! Her må vi bruke litt! Vi sier som de gjør for Uniten! If you can't beat them, join them! Du har rett, vi tar dem liksom fra innsiden da! Ja, og så lurer vi dem langt inn i granskaven. Det er hu på deg, vennen min! Vi lar løypa være jernbanetraseen. Ja. Vi tar rett og slett omstilling opp med merkebrikk. Og trimmerne da kommer i vaklandes ut av sporet da, vet du. Bull og gnagesporet. Emmeføtter! Og som du skulle ha samme virkning, så skulle jeg trett på en oase midt i ørkenen. Er du dørst da? Jeg synes jeg ser trynet på den jævla trimmeren som ville ta fatt på hjemturen nå. Og da, ruser vi opp bilen. Og så kjører vi rett hjem, så kan vi stå der og glo. Nei. Vi skal gjøre penger på de. Trimmerne kommer til å bønnfolde oss om å få sitte på meg her. Det blir masse penger! Sier du det, ja? Og masse koster en tur fra Merkebekk og Heim da, for eksempel. Er det ikke noen drosjåfører her som kan svare på det, da? Nei, jeg kan tenke meg å kjøre den turen en del ganger, da. En par hundre kroner, inklusiv søndagstillegget. Ja, altså, hvis vi da sier at det er cirka rundt 1000 personer som går den trimmen, ja. Da vil det bli noe som 75.000 pluss tips og diverse tillegg. Aha. Og du, men jeg kom til å tenke på noe. Hvis vi da er i gang med evakueringen fra Merkebekk, da kan vi jo få unga våre til å ta oss og servere noen sånne forfriskninger da. Bacongull og sånt, ja. Den ideen her er så vanvittig, dere, at selv Thorsen i Kragerøvekst vil gå inn for det her, altså. Taksametre på når vi skal ut og kjøre. Vi kjører deg dit som du vil, så fort som du behøver. Vi spenner sikkerhetsbeltet på, for her så vil det unna gå. På drosjen vi kjører så fort som vi vil, både 90 og 100 og enda det litt. Gang du skal en tur, så ringer du vårt nummer. Og nesten før du har lagt på, så hører du vi kommer. Vi åpner døra elegant og håper på en ekstra stopp. Så bærer vi dit og sagt at du vil på din 90 og 100 og enda det til. Og står du og venter på en buss, er ingen som behøver. Det er bedre å ta en drosjebil, det er rart du ikke prøver. Å gå det er jo kjempetrengt, å sykle det er bare feil. For drosje sånn kjøles du så fort som du vil, både 90 og 100 og enda litt ned.
Var det noen som nevnte mitt navn her? Jeg synes jeg hørte om en idé som trengte støtte fra Kragerø Vekst. Ved profetens skjegg. Jeg tror det på tide med en tale til folket. Kom ut hit, jentene mine, fram med dusken deres! Kom nærmere, for det vel vekst dere vil ha. Ja, Finn, ja, Finn, ja, ja, ja. Denne byen med sine hullete gater, lang vei til polet og blodige priser på nesten allting, har sovet i 325 år. Hadde ikke noen fremsynte herrer med visjoner headhunta meg, hadde den ganske sikkert sovet i 300 sovet videre. Men heldigvis så fikk vi vekket dere opp i tide. Veien videre til velstand, lykke og bedre tider går gjennom vekst. Gjennom Kragerø Vekst, altså gjennom meg. Heia Finn! Heia Finn! Heia Finn! Nå har jeg fått vekket dere opp. Nå er det bare å gni dere i øynene og stå på. Spytt i nevene, vask vinduene og rett veiene. Her nede ved havna, fra Solbekk og bort til den vakre Tangeheia, skal den nye byen vokse frem. Her under vingene til Kragerø Vekst skal det åpne seg en verden av muligheter. Det blir det største som har skjedd siden P.A. Høgsgate, Anton Martin Sveigård, Jens Lauersen og Morten Witt. Jentene mine, vis verden, veksten og den nye tiden. Ja, Finn! Velkommen! Det er her i vekstens sentrum det skjer. Her har vi bygget en fornøyelsespark for hele familien. Det fantastiske Slamland. Vi har spåkoner, gyttjebad, helsebringende gjørmebasseng. Alt for skjønnheten. Alt miljø er basert på miljøvennlige naturprodukter. Basert på resirkulering fra vårt topp moderne renseanlegg. Eller som vi sier her i veksthuset, skitt la gå, vi fikser det etterpå. Men vi har så meget, meget mer. Ikke å forglemme vår store varebasar, sjokoladeautomat, skytterbod, ballspill. Og på scenen bort ved felleskjøpet er det topp underholdning hver eneste kveld. Bare det beste er godt nok. Kveldens artist, Henry Isnes, tåta i svar på Sputnik. Kom igjen, folkens. Det koster bare 50 kroner å komme inn, og da er alt gratis. For det går rundt og rundt og rundt i Torsjøstimuli. Rundt og rundt og rundt, det er ingen vei forbi. Og går det riktig bra, så lager vi et ball. Og blir det ikke vekst, så blir det ganske sikkert fall. Har du vondt for å komme igjennom dagen? Er du plaget av forstoppelse, hodepine og gikt? Reis deg opp og ta deg selv et tak i kragen. Jeg har den beste medisinen imot slikt. Ha! For det går rundt og rundt og rundt. Rundt og rundt og rundt. Det er ingen vei forbi. Og går det riktig bra, så lager vi et ball. Og blir det ikke vekk, så blir det ganske sikkert fall. Mine damer og herrer, velkommen til Thorsens Tivoli. Lykkehjulet snurrer hver eneste kveld, og bort ved renseanlegget sitter Roger Beck, den kjekke karen fra Bekkedalen, som kan løfte på benet og vifte med halen. Og bort ved brandstasjonen står Isak Åtangen, klar med slangen sin, for å gi deg en liten sprut, bare for moro skyld. Kjøp billetter av folkens! 50 kroner for en tur inn i Lykkeland! Og det går rundt og rundt og rundt, i tusen fikk og liv, rundt og
bra, så lager vi en fall. Og går det ikke vekk, så blir det ganske sikkert fall. For det går rundt og rundt og rundt og rundt. I Torsjøs tilfellig, rundt og rundt og rundt. Vi ikke vært for vitt. Og går det riktig bra, så lager vi en fall. Og går det ikke vekk, så blir det ganske sikkert fall. Hette Hauskåten vekst! Det kan jeg ha for seg selv! Jeg liker det ikke, jeg! Du, det gror jo helt vilt dette her, jo! Kan noen bruke noe sånn der ugrasmiddel på denne Thorsen-karen? Vekst! Nei! Det endte noe vits i å leke julebok hele året! Ja, det var noe greiere før! Og dessuten, det der med Tivoli, det endte noe nytt! Kan dere huse Larsens tivoli, folkens? Lykkehjul og dans til Per Clausens Stuka-band. Det var en gang vi hadde nok av tid. Det store om sommeren var Larsens tivoli. Og min pølsebu var byens restaurant. For jeg minns en melodi fra denne svunne tid, da Leila sto på scenen der og sang. Jeg sier bare en ting, gir dere bare et navn, Dilla! Kragerøs Pelle, Postverkets Maradona! Ja, de guttene som spiller fotball ut i dags kan bare gå hjem og legge seg. Han med huset har alt teknikkfolkens. Brombas og Bjerka i mål. De var gutter de som kunne lage fotballkamper rundt i festforestillingen. Det var den gang da Smaua virka breie. Og hele byen dro til stadion for å heie. Kragerø var et lag med temperament. Du handla i et teie. Og alle var så greie, og Leila stod på Tivoli og sang. Kan dere huse Kjøkkesjalis, Kingsjalis og Lindvika, Øya Store Sønn? Eller Ølludsalget til Martha Kjøll, Valten Norddal og konditori til Myland? Ja, og så Bassane på Torpe og Bernhard Dikning. Det var gamle Kragerø, det. Det eneste vi har igjen nå, ja, det er pølsene til Brubakken og de her buene til Hvitt. Sommeren den var fylt av harmoni. Trekspillåt, bryggedans og dristig svermeri. Og til sist kom alle til min restaurant. For jeg minns en melodi fra denne svunne tid, da Leila sto på Tivoli og sang. Det var den gang vi hadde nok av tid. Det store om sommeren var Larsens Tivoli. Og min pølsebu var byens restaurant. For jeg minns en melodi fra denne svunne tid, da Leila sto på scenen der og sang. For jeg minns en melodi fra denne svunne tid, da Leila sto på scenen der og sang. Heldigvis noen her i byen som bryr seg om gamle ting. Ja, slik at de gamle tingene kan komme de kommende slekter til gode. Ja, vi har jo han der Håkon inne i kjelen. Det er en. Søstrene Sandberg er to andre. Nei, men hei, der har vi jo gutten fra Kamerfoss. Du, han er en sånn her aksjonskomite for Hvitts buer. Hei, han, får du solgt med lodder da? Ja, du er jo der oppe i lodder dette her da. Det er aksjebrev til bevaring av gammel kultur. Ja, får jeg jo si. Det er redningsaksjon, det tar jeg seg her. Er det like fint tegnet som de der er da? Ja, det er ikke bare utsiktet der.
Er det noen som skal kjøpe noen sånne aksjebrev her? Hei, du! Nei, hei, Jan! Ja, hei, du! Du, har du hørt den da? Jøsse, du måtte være en badgjest, eller? Bruk kjøpegassene! Se her, da. Du! Har du hørt den da? Vet du hva det er som går og går og aldri kommer lenger til døra? Nei, jeg har ikke gjort. Det er Jehovas vitner, det. Men jeg synes litt synd på deg, siden ikke du får sånn noen lodder. Ja, men, man kan vinne på en lotteri ditt. Det er ikke loddet her, vet du. Det er skikkelig saker. Jeg selger aksjebrev til redning og restaurering av disse gamle vakre bodene som du ser her bak. Ja, vakre og vakre hulldom. Nå vel, det er sikkert en velmening av så god sak, så du kan la meg få en 4-5 av dine aksjelodden dine. Hvor mange skal det hende jeg vinner her? 4-5 stykker? Ja. Yes. Det var ikke dårlig. Skal vi se, det er jo ikke aksjer, det er jo ikke lodd da, det er aksjer dette her. Skal vi se, her har du fem stykker her. Ja, takk. Det blir 500 kroner, det. 500 kroner? Ja, det er... Det er de dyreste lånene jeg har hørt om. Det er jo ran, det er. 500 kroner. Var det ikke riktig klok, eller? Altså, det er ikke lov. Det er ikke lov, dette her, vet du. Du har hatt støttet aksjonen Redd Hvits Boder, du, med 500 kroner på vegne av komiteen, så må jeg få lov til å takke for ditt bidrag. Kanskje det er flere som... Støtt og bidrag og 500 kroner? 500 kroner er jo ingenting. Tror du jeg ville gitt 500 kroner for å lappe på det gamle dritet der, sånn? Er ikke det grann rart du ikke får sånn noen låter, skal jeg si? Det synes du jeg driter penger, eller? Altså, du her, da. Må du høre dette her, da. Det er ikke lov dette her, har jeg sagt. Nei, jeg gir i hvert fall blanke blaffen i hva det er. Jeg gir i hvert fall ikke 500 kroner til den driten her. Hadde de vært opp til meg forresten, hadde hele rask vært rim for lenge siden, skal jeg si dere. Hva sa du? Nå skal du få lov til å bli med bort her, kan du, Karl-Teng. Dette her, skjønner du. Dette her, disse bodene, det er kultur. Altså, det er et historisk minnesmerke fra 60-tiden, dette her. Det er et stykke unik arkitektur. Skal du ha disse her? Og skal du ikke blande seilskuter inn i det her? Nei, det der er ikke noe av denne haugen med råtne planker som ikke har vært i stavla, det. Hva sa du? Det er ikke noe av denne haugen med råtne planker som ikke har vært i stavla, sier jeg. Du kan ikke mene noe sånt. Kan ikke jeg mene noe sånt? Nei, det kan du ikke. Jeg skal si deg en ting, at hadde det vært opp til meg, så hadde du hatt en aksjon for å rive hele tiden. Ja, da skulle du kanskje nå trenger deg. Nei, faen, altså. Dette her finner jeg ikke i. Nei, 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 nå går det. Men, nå går det for deg. Kragrevekst, kragrevekst. Jeg sitter i stampen og synger en tekst. Den er min, den er fin. Både pole og stranda og veksten er min. Santans bål, skrik og skrål. Jeg maser på penger og er kun til bry. Jeg har skapt meg et navn, er blitt byen til gav. Kragerø, du er som en revy. Skål! For det går rundt og rundt og rundt i Torsjøsimoli. Rundt og rundt og rundt, det er ingen vei forbi. Og går det riktig bra, så lager vi en ball. Og blir det ikke vekk, så blir det ganske sikker fall. Vi gratulerer og applauderer. For byen vår som er til 125. Vi jubilerer, men sekulerer. Og omrurien vår har lokket smilet frem. I åpne gatelands har røpet noen strenger. For vi skal ikke stå og plage dere lenger. Vi bare takker for at dere var her med oss. Og ville se oss, precis som vi er. Vi gratulerer og applauderer for byen vår som er 325. Vi jubilerer, men spekulerer på om revyen vår har lokket smilet frem. Vi
gratulerer og applauderer for byen vår som 325. Vi jubilerer og spekulerer på om revyen vår har lokket smilet frem.